og da tar jeg noen gjester og så kjører inn i Blindleia. Og da har jeg med meg en flaske linjeakvitt. Og så forteller jeg litt om den ekvator og alt. Og i fjor passerer vi Saltholmen fyr. Og da kom jeg på den ideen, hvorfor ikke lage en akvitt som passerer Saltholmen fyr? Det går mye fortere å produsere, fordi du trenger ikke over ekvatoren. Det vil si når, når den slår an, så er det veldig lett å produsere den etter. Og så tok jeg kontakt med Norsk Brenneri. Jeg bruker veldig mye eplemost fra dem i løpet av et år. Og han, Otten Elvik, han kjenner jeg fra Oslo. Ja, og så fortalte jeg om den ideen, og da var de egentlig fyr og flomme. Så vi produserte den, og i april lanserte vi den. Og det har gått så bra at vi må brenne en runde til. Altså, vi har alene Pål i Lillesand, har solgt over 1000 flasker, tror jeg. Så det har gått veldig greit. Og vi lager også vårt eget øl. Men det er bare sånn nisjeprodukt. Vi lager red ale, altså vi kan ikke konkurrere med CB eller... Så den har vi også solgt 400 flasker om sommeren. Og det går veldig greit, så har vi produsert våre egne råvarer. Og jeg har gravet noen sjøret med den akvitten som dere får lov til å smake på. Og så kan dere jo også ta en akvitt hvis dere vil. Det er det du som kjører, Arne? Hvem har lyst på en akvitt? Det er kjøring. Ja, ja, ja. Hvem kjører? Hvem? Jeg kjører. De to fra Grimstad. En, to, tre. Du får ikke lov. Ok, men da henter jeg noen akvitt da. Ja. Vær så god, så kan du bare ta den videre. Ja, takk. Så, det er Lydia som skal... Takk. Jeg hadde altså to kvinner i smakspanelet, og derfor så har den blitt ikke så skarp, den er litt sånn mild. Jeg har bare fått veldig gode tilbakemeldinger på den. Og egentlig er det jo ikke akvittsesong, så det synes jeg er ekstra moro at vi greide oss eller så mange i løpet av sommeren. De kjenner det. Han som skal få. Takk. Hvem er det? Så der er det her. Der er det et bilde fra Saltholmen fyr. Og så står det på baksiden at den har passert fyret. Og på det neste så tar vi kanskje inne i etiketten når den har passert. Gjørste bedt, ja. Ja, du har jo smakt den før. Ja, ja. Jeg har til og med måtte gå på Polo og kjøpe den før. Ja. Jeg pleier å si det til alle hvis de er inne. Og så var jo Lillesandsposten med på tur. Sammen med meg, når vi kjørte forbi fyret. Ja, ja, den er jo... Det er flott. Vi sier rett opp at dette er jo med å bidra til å sette et særpreg på et reiselivsprodukt. Turister søker jo unike ting når de er på rundreiser. Ikke alltid det skal så mye til, og dette er jo et eksempel, og andre ting kan være helt sånn ting som vi tar for gitt i hverdagen. Du snakket om makrell i sted og blåskjell, men det er for en internasjonal, altså en turist som kommer hit og får være ute og fiske makrell og gjøre den type ting, altså helt sånn enkle ting som vi har gjort 1000 ganger før, og som vi tar som en hverdagsopplevelse, så tar de det som en helt unik opplevelse. Jeg ser Solstrand Hotel og Bad, som du kanskje kjenner til i Os. De har jo noe så banalt enkelt, som at de har et opplevelsesfirma som rett og slett tar turister med seg ned på kajen til Solstrand, og så står de der og fisker med fiskestenge, får noen makrell, og så er det opp i hagen og lager lunsj. Små unike opplevelser. Vi hadde en gang en italiensk baron som produseret en av mine viner, og med han har vi vært ute og fiske hummer. Men vi måtte jo jukse litt, vet du, så vi hadde jo det må du ikke skrive. Vi var jo ute og hadde en hummer inn i, og så tok vi opp den hummer. Og så lurte han på hvorfor den ikke var rød. Men det har vi også gjort, å ta med gjester og fiske makrell.
Men tilbake til, det er også sånne ting, vi har jo mange utenlandske gjester som gjerne vil ta med seg noe fra Lillesand, eller fra Norge spesielt. Og det synes jeg også, da sendte jeg de til Polen, det var før vi kom med det. Og så kjøper de sånne små flasker med linje akevitt, og så kommer de tilbake. Og det eneste de reagerer på er prisen. Det er helt vanvittig. Egentlig skulle vi sponsere. Altså, det er jo noen typisk norsk, og allikevel så er det altså det at de reiser fra her. Er veldig ofte, de har en fantastisk opplevelse her. Men så er det da de prisene. Det er altså den siste. Men du har ikke vurdert å få lagt det på sånne små flasker, så du kan selge souveniren? Ja, altså det må jeg snakke med de om. Altså, som sagt, vi har jo ikke regnet med at det blir sånn suksess. Og Norske Brenneri, de produserer nå disse små ginflasker til SAS. Vi så de holdt på å pakke nå, men det var akkevitt i dag, tror jeg. Ja, det ville jo vært veldig fint hvis vi kunne selge dette over disk, men det er jo nesten umulig. Ja. Enn så lenge. Da må du inn på polen med det. Ja. Sånn er det jo. Enn så lenge i hvert fall. Enn så lenge, ja. Men man kan få gjort noe med det. Ja, det spørste er ikke så enkelt noe, ja. Smaker det. Ja, jeg smaker på den, den var veldig god. Men det er jo det samme du sier, sånn som kommer utdelingen hit i hotellet og ser etter sånne små hverdagslige ting som vi synes det er, vet du, 20 år siden. Nei. Men når vi kommer til utlandet, som for eksempel Portugal, som jeg har vært noen ganger, så ser jeg etter det små ting, va? De her små bygde ting hele tiden. Ikke det der som alle har i alle land, men noe sånn små som du sier det, sånne små nisjer. Og noe som er spesielt for distriktet. Og det er veldig viktig at vi tar med oss de tingene der som vi selv er interessert i å se. Og for at turistene som kommer til Norge, at de får lov til å oppleve de som vi ser som helt hverdagslig ting. Litt artig at du nevnte hummerfiske i sted. For jeg er jo en lidenskapelig hummerfisker, og drev fiske ved siden av studier i ungdommen, og hadde min egen sjark, og levde egentlig av det i mange år før jeg ble ordfører i 1999. Og jeg har ofte tenkt at vi bør gjøre det litt langs kysten, som man for så vidt har begynt å gjøre litt nå med oppdrettsnæringer, altså type opplevelser på merkanten og visningsturer og visningssenter i oppdrettsnæringer. Og vi har jo lange tradisjoner i Norge for å ta imot utenlandske turister, enten det er jakt i fjellheimen eller det er laksefiske i elvene våre. Men det er jo litt sånn å prøve å foredle noen av det helt sånn enkle ting som skjer langs med kysten, altså taler opp på kystkulturen vår, altså, som du sa, ute og fiske makrell, hummerfiske i sesongen, tilby tilrettelagte turer, og det er så eksotisk, vet du, at det for mange opplever som noe helt unikt. Grave krabbe og sånt. Ja. Ja, krabbe. Jeg får alle den såkalte bifangsten på hummerfiske, så lager vi jo våre egne, vi lager jo alt fra bunnen av fjell. Ja. Så det er jo lyset etter krabbe, vet du, om natten. Ja, ja. Det er sikkert så for mange kommer her til det. Absolutt. Hva som du kan det? Altså, vi må ikke alltid tro at vi må kopiere alt som skjer ute i verden når vi skal bygge disse her lokale reiselivsproduktene. Og det var som de fleste også ikke vet, det er jo at Lillesand spesiell, altså byen er jo så charmerende om våren eller om høsten. Det ser jo egentlig turistene ikke, som bare kommer her om sommeren. Det er jo et fantastisk område også, ikke om vinteren, men våren og på høsten. Vinteren står jo over. Men du holder drift gjennom vinteren, du har åpnet. Ja. Vi har åpnet hele året, og vi har jo vært til nå på den såkalte nøytrale breddegraden mellom Øst- og Vestakta, så her møtes begge fylkeskommunene. Så vi på sammenslåingsprosessen, ja, du da. Så det er, altså vi har åpnet hele året, men det er klart, altså driften er jo altså hovedsakelig om sommer. Da, det er da du skal tjene penger da. Ja. Konserter ute i bakgrunnen her, og show og revyer og sånn. Og så har vi jo et restaurant til som ligger rett ved bryggekanten. Fordi det er jo et kjent hotellutfordring at gjestene må gå forbi en resepsjon, og når de først boker inn på et hotell, så vil de gjerne spise et annet sted i byen. Så vi har et restaurant til som vi åpnet i 2007.
Og da er våre resepsjonister veldig flinke å sende de til den restauranten, og da kan de også sette regningen på, de henger på samme nabelstrengen som vi, og det fungerer også veldig greit. Ja. Nå må du fortelle litt om du leverer jo mat når det er ut Saltholmen Fyr. Ja, altså vi caterer jo til Saltholmen Fyr. Ja. Vi har hatt, er det i drift, eller er det... En stiftelse som driver. Ja, men er det selv fyr? Nei, fyr er ikke drift. Nei. Men det er en stiftelse som driver, så du kan leie det, du kan ha kurs der, du kan overnatte weekend, du kan, så kan du bestille mat, og da kommer Wolfgang med. Ja, altså vi har bryllupper der ute, vi har da alle mulige slags fester. Veldig, veldig charmerende sted. Ja, det er det. Så det er liksom stilig og litt unikt. Nummerert utgave. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har 001 og 007. Herlig. Ja, ja, ja. Og så er det med denne kjeden historiske hoteller. Ja, altså de historiske hotellene, altså, den forskjellen mellom de historiske hotellene, Scandic og alle de kjedene har, at de historiske er alle eid individuelt. Så på generalforsamling er det altså et vepsebål, du vil ikke tro på det. Og alle hoteller finansierer da administrasjonen. Og det er et, det er jo landsdekkende og flott kjede. Ja, absolutt. Men det er jo en utfordring da, for disse lokale hotelleierne rundt omkring, og det er jo formuesskatten. Ja. I hotellbransjen så kommer det nemlig veldig til syne, den forskjellsbehandlingen det blir med store utenlandske hotellkjeder, altså eier av utenlandske eiere som ikke betaler formuesskatt, mens lokale hotelleiere i Norge, som historiske hotell er et eksempel på, jo gjør det. Det blir et direkte konkurransevridende element. Så derfor så er det jo, vi har vært veldig tydelige på at formuesskatten burde vært senket ytterligere på det man kan kalle arbeidende kapital. Nemlig, det er jeg helt enig i, men en veldig stor utfordring for oss er jo også disse internetselskaper som booking.com, hotels.com, de tar jo opp til 20%, og de gjør jo egentlig ingenting. Og det er veldig fint at jeg har en... Ja, ja. Og det er hva som er, altså, det er helt vanvittig, når vi for noen år siden, så gikk min kone inn på booking.com, og så står det at vi var fullbooket. Og det var jo ikke sant, det stemte jo ikke. Så tok vi kontakt med booking.com, og så sa de, ok, dere kan tilknytte dere oss, og da kommer de til å åpne det. Og det synes jeg, altså, det er blodig urettferdig. Det er jo det samme når jeg går på min konkurrent som driver restaurant, og henger en lapp der, så i dag er det stengt. Det kan jo ikke være lov. Jeg vet at tyskerne gjør noe med det, at de må ha en juridisk tilknytning til det landet de opererer med i. Men det er altså bonanza, de gjør akkurat hva de vil. Det var jo utnøsning egentlig. Ja, det er det. Og Peder Stordalen... Ja, blokkering, negativ markedsføring. Og Peder Stordalen har jo prøvd, men til og med han ikke klarte det. Så det er et veldig stor kostnad nå, og vi får jo som sagt, og vi gjør jo våre gjester oppmerksom på det, at neste gang kan dere boke direkte hos oss, men mange forstår det sånn på booking.com at det er kun gjennom de det kan bokes, og det er jo det medfører ikke riktighet. Det er jo. Nei, nei. Men har det vært gjort noen forsøk på å gjøre det noe gjennom norsk lovgivning på dette, vet du? Peder Stordalen har prøvd med Scandic, og det gikk heller ikke, fordi de er jo på Cayman Island, eller hvor hvor de har sine tilknytninger. Det er altså et virkelig stort problem. Interessant. Det skal vi ta med oss. Det bør jo absolutt endres på. Det er jo voldsomt hvis du blir utnyttet fra markedet. Fordi at ikke du betaler de. Det er jo nesten som mafia-tendenser. Det er mafia. Andre ting du har lyst til å ta opp som går på dine rammevilkår? Nei, egentlig. Ellers så... Vi er fornøyd. Bortsett fra... Ærlig å høre det også. Hvis du kan gå ut og fjerne den gågata-skilt, så er jeg veldig fornøyd. Det er vi helt enige i. Jeg vet ikke hva jeg skal si, men vi to treffes hverandre av og til på gata, og den gågata-greia, det er jeg, altså... Nei. Det er noe som er bestemt lokalt. Ja, bystyret vedtok det. Til tross for at...
ja, 70% av befolkningen. Hele handelsstanden var imot. 2/3 av handelsstanden var imot. Det er sjeldent å treffe noen som er for, men bystyret var for. Akkurat. Da er det noen som heter å lytte med respekt til de det berører. Og da tenker jeg at det er grunn for å prøve det en gang igjen. Ja, nå er det ikke gjennomført enda, så vi håper jo at vi kan. Ja, det er fortsatt mulighet til det. Ja, vi håper det. Men men det er altså, vi har sagt det i mange sammenhenger, at vi vil prøve å reversere det, det vedtaget, fordi at det er ikke ufornøftig, ikke sant? Det er behov for det på sommeren, da det frimler av folk i Lillesand. Ja, absolutt. Og folketallet tredobles. Mm. Men november, januar, februar, ikke sant? Da er jo byen i utgangspunktet død, men nå er den helt død. Nå har jo dere også, sånn som både Grimstad og Lillesand har jo også søndagsåpne butikker. Om sommeren. Og det tiltrekker jo også veldig mange. Arendal har det jo ikke, så du ser jo fint forskjell på hvor mye det tiltrekkes fordi at man har søndagsåpne butikker. Og så er det søndagsåpne butikker enn før jul, så vi har liksom halvåret nesten. Det er rart det da, men jeg skal ikke vi starte hele debatten om søndagsåpne butikker, men det er jo noe finurlig at det, før jul, da er det liksom helt greit. Da kan man ha søndagsåpent i alle mulige sammenhenger. Midt i adventstiden så skulle det være spesielt viktig for mange. Mens resten, det er... Men poenget er det at jeg ser at det er også en grunn til at folk kommer til byen. Ja. Både i Grimstad og Lillesand, nettopp fordi at det er søndagsåpent. Jeg synes markedet skulle bestemme det. Ja, selvsagt. Og så er det veldig, du kan si, bensinstasjoner, plantas, gjennom hagesenter, at det kan oppe. De kan oppe. Det kan oppe. Men det som er fordelen med Lillesand, som jeg merker i hvert fall, det er at det er gratis parkering. Mm. I Lillesand, 2 timer, som Arne snakker om. Ja. Og det har vi jo kjent i Grimstad. Det burde absolutt være, i hvert fall sånn at næringsdrivende, at folk kunne komme inn og handle og sette bilen ifra seg, men til og med i Grimstad så er det sånn at det er gratis parkering, der må du trekke en lapp og legge vindusruta. Mm. Og hvis ikke du gjør det, så får du mulkt. Mm. Selv om du skal ikke betale noe på enkelte plasser. Mm. Så det er jo en del som, de plassene er jo ved apoteket i Grimstad, ved koloniale butikker og sånne ting. Og det er veldig mange eldre som glemmer selvfølgelig denne lappen, da får de mulkt. Ja. Det er 500 kroner, 800 kroner, 1000 kroner. Det er derfor det er enda viktigere at Fremskrittspartiet kommer i posisjon. Absolutt. Det er godt. Vi får ta skål for det. Ja, skål for det. Ja. Men det har vært en kjekk dag. Ja. Jeg pleier å si det at det er ikke ofte du i valgkampen som politiker kan snakke om noe du har greie på. Ja. Og så til og med en bomstasjon som er på de fjerne. Ja, det var veldig bra. Vi har vært nå både i Tvedestrand og til Grimstad og nå i Lillesand, og så blir det tilbake igjen. Ja, vi startet faktisk i Arendal i dag morges. Så nå er det tilbake igjen til Arendal og ny runde. Mange debatter i morgen og torsdag. Da blir det fullt kjør. Så vi får bare gire opp. Og så er det vel noe. Dagsrevy og Dagsnytt 18. Ja, litt jo da. Media er det hele tiden underveis. Det er bare sånn det er i denne businessen. Precis, det var ikke planlagt at Dagsrevy skulle komme i stedet når vi var i Grimstad. Nei. Det fikk vi beskjed om 10 minutter før vi kom til Grimstad. Ja, det er helt opp. Kanskje ene vannet kom på Dagsrevy. Vi får se. Ja. Nei, men ok. Skal vi ha videre? Yes. Veldig hyggelig.